Hei, og velkommen til Mindsense med Nina Kristine. Dette en spennende reise med veldig interessante, spennende gjester som jeg har I studio mitt her på selveste Ling Ling på Akerbrygge. Dette en reise med gjester som jeg intervjuer, som jeg snakker med. Vi har en god samtale der vi går inn på de nære ting, de følelsene og de tankene vi kanskje snakker høyt om, men som vi alle har. Alle kjenner vi på det, og alle har vi dager som vi tenker at det kunne vært bedre. Og hvordan får vi det bedre? Og det vil jeg ta deg med på. Jeg vil at du skal ha en veldig fin opplevelse av det å ikke bare eksistere, men av det å leve. Velkommen til Mindsense med Nina Kristine.